trangt og jævlig. Ja, det er derfor jeg lurte. Det ser jo helt sjukt ut. Hæ? Ja, det ser helt sjukt trangt ut. Øksi. Ha på litt annen type verktøy på øksene. Jeg pakker med oss rett for i morgen. Kiler og kantkiler i forskjellige størrelser. Diverse slinger og tau og dritt. I dag har vi en sånn timedag hvor vi skal på en måte plukke opp litt i en deler av ruta som var litt vanskelig å få filmet sist da. Så nå har vi gått rundt, rappler ned fra toppen, og så skal vi inn i litt sånn artig terreng da, filme sånn at vi kan klippe det da, med den ekte første bestigningen da. Det er litt juks, men det er jo liksom sånn det er å lage film da. Jeg innrømmer at vi flatt om vi ikke hadde blitt høgderedd nå. Da tror jeg aldri jeg blir det, for dette er jo ganske håret da, bare vikkes ut på en 300 meter vegg. Hæ? Ja, jeg bare skal opp igjen her, det blir jo dritseikt. Tenkte jeg skulle si hei. Før så. Det var litt sånn kålete med kamera. Ja, vi satt med sikringen her da. Litt samme plass her, oppi der, ikke greit. På fyren sin del også. Utstyr, har vi noen statiske tau. Ja, det er egentlig bare å komme seg opp her, og så begynne å jobbe der bortover. Ja, så nå skal vi ut og bare klatre det som er en vanlig tur for andre folk, da. Bare for å komme seg rundt, egentlig. Ja. Det er ganske heftig. Når det er helt klart, finner det å gå rundt. Først skal vi ta hunden, Hjort. Nå har det vært litt sånn snøbaksing for å komme seg videre her. Dreiemaskin. Ja, kommer det til å spise litt her da. Bare å spise det. Tråkker jeg at utstyret plukket over fra deg. Bare heng i slinger. Her. Dreiemaskin. Ja, det var luftig gitt. Oi. Ja, sånn. Du tar det tøvet der. Ja. Så kan jeg bare lappe meg der. Ja, ok. Nå fikk du sikkert. Ja, det går. Kjenner litt i magemusklerne her, Nord? Jeg må fjerde bakken. Hvor er du taget ut? Ja. Hva fikk lang tid her? Nå skal vi gjøre opp i morgen. Flytte det ene lengre bort. Og så bare sette boltene og kjapt, og så får vi se om hvor mye vi får gjort i morgen, og så har vi jo torsdagen og fredagen. Ja. Så, men dette tok jo så sjukt langt. Nei, dette er ikke sånn. Skal vi pakke det med, egentlig? Ja. Ta isskruene. Det holder det, altså. Er det greit? Ja. Fy faen, klarte det på første år.